Jeg så heldig å få lov til å teste en av Samsung sine nye telefoner, Galaxy S6 Edge. Det som kult med Edge-telefonen at den har en buet skjerm. Den gjør at opplevelsen av skjermen føles mye større. Du kan til og med se skjerminnholdet fra siden, og den gjør rett og slett telefonens designuttrykk veldig lekkert. En ting som nytt med Samsung sin nye telefon og design, at den laget av både glass og metall. Det har Gorilla Glass 4 både på fronten og på baksiden, noe som gjør den veldig solid. Galaxy Edge har verdens mest høyoppløste skjerm med 577 ppi. Den har 20% høyere lysstyrke og en super AMOLED-skjerm på hele 5,1 tommer. Menyen til den nye telefonen redesignet. Den ser veldig bra ut. Den også veldig enkel å bruke. På siden av telefonen finner du også dine mest brukte kontakter, og du vil enkelt kunne ringe eller tekste dem. En annen fin ting at den har en hurtigmeny. På siden av telefonen med et enkelt swipe får du da tilgang til nyheter på været, de siste Facebook-oppdateringene. Og du kan også, hvis du ønsker, bruke den som en nattbordsklokke. Som ekstrautstyr kan du få en trådløs lader. Du plasserer telefonen oppå laderen, og 10 minutter lading gir 2 timer med surfing. Netcom bygger nå ut sin superdekning til 4G+, som storebroren til 4G. S6 Edge støtter selvfølgelig det. Kamera på S6 Edge veldig bra. Den tar kjempegode bilder i dårlig lys. Hovedkamera har 16 megapiksler, og selfie-kamera har 5 megapiksler. Telefonen kommer i 4 farger: sort, hvit, gull og dyp grønn, og i størrelsene 32, 64 og 128 gigabyte. Nå kan du forhåndsbestille nyheten Samsung Galaxy S6 Edge på netcom.no.